Velkommen skal du være til en ny runde av Tinder in real life. Gutta er akkurat det samme som sist, men denne gangen er deltakerne totalt ukjente. Den eneste informasjonen vi har fått, det er navn, alder og ett stikkord om personene. Før vi starter må vi også nevne at episodene er kun med som underholdning, så ikke ta kommentarene seriøst. Anyways, la oss begynne lykkehjulet for å finne første bytte. Skremme og livskyttet da. Emma, 20 år, fra Arendal. Faen, hun var deiligere enn jeg trodde. David, 19 år. Og i april så kysset Oscar med en jente født i 2007. Da var det 73,5% sjanse på at hun var under 16 år. Så Oscar har lært meg å ta sjanser, så jeg prøver meg på deg. Det hadde vært nesten et ja uansett. Hallo, Sebastian, 24 år. Er du bitcoin? For jeg har lyst til å mine en nede i kjelleren. Nei. Yes! Yes! Jeg tror jeg blir tap i dag også. Hei, jeg heter Snorre. Jeg blind. Kan du vise meg veien til soverommet mitt? Nei. Ja, du fikk nei, da. Au! Du skal dit! Hey. Du skal til nei. Du skal dit! Å, faen. Oh, ja. Ok. Hei, Henrik. 22 år. Promillekontroll. Det er å blåse i røret mitt. Nei. Faen. Yes, jeg kan bli den eneste. Jeg tror kanskje det beste for meg er å ikke være like grisete. Og ikke tenke på å hoppe til sengs med en gang. Men jeg vet ikke, jeg kunne kanskje ikke forventet så veldig mye annet av den gjengen. Men ja. Hei, Oscar. Jeg er 25. Og David her går jo for å være Norges største one hit wonder. Men med litt akrobatikk, noe latex og 7 forskjellige stillinger skal jeg vise at jeg er det. Hvis du gir meg en sjanse, da. Samtidig. Nei. Ja! Wow. Du kom her bare for å late som en hard girl. Ja, det hører jeg for. Jeg skal love deg. Vi får se den Spotify-drepingen, så er det dans på bordet. Det er garantert. Det er ikke dans på bordet. Ikke? Nei. Oppe i bakken? Nei. Nei. Det var litt kjedelig. Det var litt svagt, egentlig. Bra. Men det var bra, men bare litt under det jeg forventet. Det er litt streng. Det gikk jo med høye forventninger på meg. Ja, og så ble det litt under der. Ja, hvis du gir meg en sjanse, så skal jeg... Okay, ja. Det er vårt nei, Oskar. Ja, ja, jeg tar det. Altså, det var egentlig veldig godt utført, og alt det. Men nei, jeg synes ikke det var så bra, egentlig. Du kunne vært mer kreativ, synes jeg. Mer kødder? Det kommer blindestokk og alt som er, jo. Ja, men jeg sier det, det er bra utført, men jeg synes liksom... Det du sa kunne vært litt mer kreativt. Du burde ha stikket ut av Jan og faktisk vært blind. Det skulle jeg gjort. Ja. Jeg skulle bare gått til grønt, uansett. Nei, jeg bare... Det var ikke helt det jeg tenkte. Jeg forventet litt bedre, egentlig, av deg. Du forventet faen meg litt bedre av alle, du. Kan du si din jente også? Nei, jeg lurte på om du var en bitcoin, for jeg hadde lyst til å... Men jeg har ikke lyst til å mine i kjelleren lenger. Nei, men det er helt greit, for den der er litt brukt, for jeg husker du brukte litt av den samme, brukt. For jeg så den siste. Den er ikke brukt før. Original. Ok. Det er bare en... Du er bare en bitcoin. Shitcoin! Nei, for den var litt søtere enn de andre. Den var litt mer sånn... Det var jo søt å snakke om sånn 07 og fengsel og... Nei, var, jeg ignorerte det, men det var sånn, her er en sjanse, og det var litt hyggeligere. Ja. Så derfor ble det ja. Beklager. Ja, men det er bra du går inn med høye forventninger. Ja, jeg forventet litt mer, i hvert fall av deg og Snorre. Ikke de for dere gjorde det så bra sist.
Det var jo greit. Men jeg synes ikke helt hvis det er sånn de sjekker opp jenter på byen at det vil fungere. Men ja, det var greit. Men ikke helt opp der jeg trodde at det skulle være. Før vi går videre vil jeg bare minne om at fått i 9 spenn i måneden kan du bli Kontoret Plus-medlem og få tilgang til ikke bare flere Tinder RR-videoer, men også eksklusive vlogs og podcaster. 89 kroner i måneden, Kontoret Plus-medlem. Join up for fucksakes. Hei, jeg heter Mathilde. Jeg 19 år og jeg fra Drammen. Hei, jeg heter Oskar. Jeg 25. Og det mange som lurer på suksessen bak sjokoladebollene. Det faktisk én hemmelig ingrediens. Og hvis du gir meg én sjanse og blir med meg hjem, så skal du få en dagsfersk ladning av den hemmelige ingrediensen. Ja. Okay, yeah! Yeah! Yes! Boom, boom! Det ble litt upersonlig forrige gang, så nå har jeg lyst til å hitte fra en vinkel hvor de har litt tilknytning til deg, på en pervers måte. Fy faen, Oskar. Hei, jeg heter Henrik, 22 år. Hvis du liker TikTok, så liker du meg. For det varer bare 10 sekunder, så kan du dele meg med alle vennene dine. Nei, for kort. Nei. For kort? Det er ikke første gang du gjør det. Har du jo lagt på litt, da? Skulle vitsen vært lenger? Nei. Hæ? Tre... Ja, det hjelper ikke. Ja. Sebastian, 24 år. Det med damerne som er Rema 1000, sant? Som en Lars ble å si. Det er enkle ofte det beste. Så lurer på meg kan handle hos deg, da. Ja. Da sier du ja på utseendet, ass. Det er greit. Nei, faen. Hallo. Altså, det var så jeg glemte egentlig litt hva han sa. Men han, jeg vet ikke, han hadde så veldig søt stemme. Så da ble det ja på han, i hvert fall. David, jeg har egentlig ikke noen pick-up lines. Men altså, kan jeg ta steinsakspapir, og hvis jeg vinner, så får jeg et ja? Ja. Tusen takk. Kan jeg gå over streken? Stein, saks, papir. Lol. Hvis du skal bruke det, så må du være ganske sikker på at du er god på det. Og det var han jo ikke, da. Så da er det jo no-go. 100%. Skal jeg trille, da? Nei, Henke tar det. Det er faen av på tide, jo, David. Halla, Sopa. Kom inn i Mojaffas BMW. Sorry, kjekken. Du har ikke noe gummi. Ja, yeah! Yeah! Skåre, blondine! Roll over here, boys! Roll it up! Seiersrunde! Hei, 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 hei! Fordi han var for kort. Hva var for kort? Du er for lav. Nei. Lav? Jeg er jo faen meg høyere i alle som er, jo. Nei, jeg er 1,74, mann. Sånn, du kan ha noen 10 sekunder. Ja, å, jeg skjønner, ok. Ja. Jeg tror du mener for lav, jeg. Nei, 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 nei. Ingen skal skyte meg at jeg er lav. Man, han var så søt når han sa det på slutten. Ja. Ja. Jeg er søt. Og snill. Ja, faen. Nei, jeg synes han prøvde så hardt. Han hadde så lang tale, så det hadde vært greit. Han måtte bare få uttelling for det. Ja, ja takk. Nei, for jeg har akkurat kjøpt meg en BMW, så da. Åh! Oh! Oh! Bare rullet inn i deg der. Rulle sammen. Ja. Det er det samme egentlig hva du sier, men hvis du sier det på en bra måte, så er det greit. Og så er det hyggelig når man prøver. Har liksom gjort en innsats, da. Det var jo flere som fikk ja enn nei, så da vil jeg si at det gikk bra. Hei, jeg heter Kirsten Bjørland, er 70 år, og jeg kommer fra Oslo. Hei, jeg heter Snorre.
Hyggelig å møte deg, Kirsten. Trenger egentlig bare at du signerer her, ja. Yes! Helt ordentlig. Da tar jeg sånn, ja, ja. Veldig hyggelig. Det var en litt kul greie, ikke sant? Og så jeg tar det liksom litt på en sånn fleip. Hei, jeg heter Oskar. Jeg 25 år. Og etter alt som har skjedd det siste, så kan vi jo legge det fram som at jeg trenger å øke snittalderen min litt. Så 1953, det passer meg perfekt. Ok. Ja. Yes! Ja på deg! Den trengte merkevaren min. Tusen takk. Bra PR. David, 19 år gammel. Vi har ganske stor alderforskjell, men vi har faktisk mer til felles enn du skulle trodd. Jeg har ikke hatt sex på 19 år, og det har ikke du heller. Så kanskje vi skal... Hva vet du om det? Du er kanskje litt ung for meg. Yes, David første. Bu, David! Det var faktisk på tide at du ikke vant på denne ungdomsskjermen. Han ga liksom ikke så mye av seg selv, synes jeg. Han var litt, han snakket ikke så mye, eller fortalte ikke så mye. Hei, Henrik. Jeg er 21,5. Mistet nettopp bestekompis min i en trafikkulykke. Så jeg tror at jeg og du er en ganske god match. Blitt ganske god på å bære kiste. Ok. Nei. Hæ? Nei. Det er morsom, da. Du er forstekker. God dag igjen. Sebastian, 24 år. Jeg liker deg veldig godt, altså. Det må jeg si, for jeg er jo nemlig litt nekrofil. Og du er jo så nærme døden som hun kommer, så jeg tenkte vi kunne komme godt overens. Det hadde vi kanskje gjort, men litt dårlig kommentar. Nei, takk. Ja, du! Ja, du! Ja, du! Ja, du! Ja, du! Ja, hva er det da, Bjørn? Jeg heter det. David Munkel. Han synes jeg var kanskje litt for ung. Og... Jeg tullet med han er 19, jeg er sånn 23. Han er ikke det. Hele ombestemt det. Men 21,5? Sebastian, ja, det var litt, litt klein den ja, jeg er enig, ass. Jeg fikk litt kommentaren. Vondt. Jeg fikk litt vondt. Mm-hmm. Yes, du har følelser, altså. Nei, ja, det var en rett på-sak, synes jeg, og han matchet meg litt bedre. Så det var helt greit med det testamentet. Ja, det var kanskje en litt, litt bad, men jeg likte deg. Jeg synes du var en kul, kul kar. Takk, takk. Mm. Nei, han traff også litt, sånn, litt i hjertet. Mm. Jeg synes det var helt, helt greit. Helt greit. Og de var jo så søte og kjekke unge menn. Hvis du vil se mer Tinder IRL, så lager jeg flere episoder som er tilgjengelig for kun Kontoret Plus-medlemmer. Der møter vi blant annet disse jentene. Det koster 89 kroner å bli medlem, og du får også tilgang til eksklusive vlogger og podcaster som aldri vises til allmennheten. Følg linken i description for å se neste episode.